er det du gjør graffiti på fritida? Det kommer an på. Hva da? Hvis jeg er her, for eksempel, eller hvis jeg kommer på Volt da, i fritida, så kan det hende at jeg kanskje finner på å lage et eller annet. Hva med hjemme da? Jeg har ikke tilgang til noe hjemme, så det blir litt vanskelig. Jeg også er her en del på fritiden, og det hender at jeg lager meg når jeg er her. Det er ikke noe jeg driver til særlig mye med hjemme. Jeg har gjort noe hjemme selv, og laget noe på rommet mitt. Er det første gangen dere har malt på en vegg? Nei. Nei. Hvilken vegg har dere tatt før da? Den oppe på Volt. Hva er det du kommer til å lage nå? Akkurat nå så skal jeg lage en ape. Ape. Har du laget ape før? Nei. Ikke? Nei. Det er første året mitt nå. Tror du det kommer til å bli vanskelig, eller? Kan bli det. Du sprayer, maler ikke? Nei, sprayer. Ah. Er det sånn du bruker som former da? Ja, skjærer ut av papp. Hva heter pappen? Sjablong. Men har du skjært ut appen selv? Ja. Tøft. Hvorfor er det litt av den siste plata? Det er flere plater? Ja, det er tre stykker. Da blir det nesten tredimensjonalt. Det her er første plata. Mm. Det ser som peisen. Ja, det er liksom baklysplata. Den andre. Det er hodet. Ja, og så er det litt sånn andre detaljer, sånn som øyet. Sånn. Litt sånn øye, munnen og litt sånn av skulderen, som du ser her. Ja. Skal det her være sånn forskjellige farger? Ja, det blir hvis det er sånn at vi skal ta veldig sånn realistisk, så blir det der litt sånn brun, og det her blir litt mer sånn lysere. Den her tror jeg skal være ganske mørk, fordi det er øye og sånt. Ja.